Altså, Mira Craig jo sånn som du får lyst til å... Du får veldig lyst til å klemme, eller hun så... virker som hun så veldig sånn god materie, hele dama. Og henne heter Stenstrup, hun har den der evnen til å bare liksom komme og ta et rom, og ta verden, og det jo alltid charmerende.